folk. Det er veldig bra. Sjakkmester. Skal vi sette når du kommer, eller skal vi sette Ja, dere må flytte når jeg kommer bort. Jeg kan tenke meg sånn at jeg flytter fortløpende på alle brett hele veien. Jeg kommer ikke til, si maks 5-10 sekunder maks på hvert brett. Og så kan dere stå over en gang, to ganger. Nei, det går ikke nok. Maks, altså maks i runden da. Jeg vet ikke, er det greit, eller? Altså, når jeg går rundt, at dere kan vente over en runde hvis dere vil, hvis dere ser litt nærmere på det. Men jeg flytter fort løpet. Det går greit. Jeg tenker at du flytter over pass. Ja, du kan se pass en gang. Ja. Det er gutt. Fra Preikestone Gamers, et rett og slett lite brettspill for barn. Ja, så kan du lære dem litt andre ting enn sjakk og sånt, men veldig kjekt at du kom da. Kom her. Yes. Ja, det var sølvvinner fra NNEO, NM-sølvvinner i PE på PE-besøk. Det jo veldig sjeldent. Absolutt. Ja, ikke hverdagskost, det. Så. Ja, det var artig, og jeg synes det var veldig god. Ja. Wow, det trenger så mye. Ikke så på meg. Det var det som var på stikjen. Ja.